ekstra rett frem der. Deilig. Jeg gidder ikke å fly helt dit i dag. Vi gidder ikke mer enn halvveis. Cirka. Litt mer. Sykt og godt. Woho! Sekundmeter her nå. Vi kastet her, det var på 6-7. Så det var bra. Deilig, deilig, deilig. Nei, vi tar en sang da. Skal vi det? Sorte tyr ifra mambostammen skulle ta seg en tur til Drammen. Etter 3 uker kom han frem. Det var det søndag rundt klokken 5. Herregud, herre herlig! Herre herlig! Jo! Sykt det var! Nei, vi flyr litt så godt rett over vi. Ja, det gjør vi. Rett over til Brekstad! Ørlandet! Ørlandet! Her er livet, altså! Fint din katta! Juhuy! Nå sønner du bilen her da. Håper jeg nok til å komme opp i svev. Ja, dabber litt da. Skal vi se. Her kommer litt kastet. Nei, vi kjører på. Vi ser. Vi ser som vi sier på Sørlandet. Strømmer det på med gode kommentarer. Lekkert! Over på motsatt side. Se, her var det litt lite vind, men fint sånn. Vi pumper oss opp. Deilig, deilig. Ja. Ja. Smooth.